Williamson, som møtte Trine her forleden og fikk snøret helt i bånn. Deres plass i her fikk en stor konsekvens, for det svir hver gang du skal slå løs. Nå er du vel spent på hva som feiler din, eller så ranke soldat, hva? KLA Media, KLA Media, det har du i deg, er jeg redd. Antibiotika, antibiotika, nå skal du lukes i ditt bed. Ok, Jan Magnus Williamson, vi må takke for denne gang. Vi skal nemlig videre til en med skikkelig dryppekuk i oppgangen ved siden av. Ræ, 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 ræ.